Ine Eriksen Søreide, du stortingsrepresentant og leder av forsvars- og utenriks... Eller er det med omvendt? Utenriks- og forsvarskomiteen, kanskje, fra Høyre. Tar du kritikken? Altså for det første så vil jeg si meg helt enig med det Trine Lise Sundnes sier, at det er ingen som er uberørt av det som nå skjer, og jeg mener at Norge, og det mener jeg og opplever jeg er tverrpolitisk, har jo vært veldig tydelig på at det nå begås brudd på folkeretten på begge sider. Og det som skjer nå på Gaza, det er helt uutholdelig, og det må stoppe. Jeg hadde et spørsmål til utenriksministeren om dette her i Stortinget senest i går, og Norge må også bidra til, med det vi kan, at særlig partene i regionen og amerikanerne legger nødvendig press på begge sider for å få dette til å stoppe. Fordi sånn som det er nå, så er også Israel langt utover det som er deres naturlige rett til å forsvare seg, og Hamas må også frigi gislene uten vilkår, og de må stoppe angrepene på Israel. Så nå når du står her uten formelt ansvar, mener du Norge og norske myndigheter gjør nok? Jeg mener Norge gjør det vi kan innenfor de rammene som settes. Det er altså ikke Norge som har hovedrollen her, men vi kan bidra fordi vi har kontakt med partene og har hatt det på en god måte i over 30 år. Og det betyr at partene har ønsket at vi skal ha den rollen. Det betyr også at vi kan bidra til å både formidle kontakt og ikke minst sende tydelige beskjed til begge parter. Og det opplever jeg også at Norge gjør. Hva er Norges holdning her? Vil Norge ha våpenhvile? Ja, det regjeringen da har sagt er jo at Norge støtter en humanitær pause for å både få inn hjelp og få folk ut. Og jeg tror det er ganske viktig at man... Er det noen forskjell der på en humanitær pause og en våpenhvile? Ja, det er det jo. Det tror jeg vi får en beskrivelse av nå snart. Og det handler jo primært om, i denne situasjonen, også frykten for at Hamas skal regruppere og angripe igjen. Men når det er sagt, så er jeg veldig opptatt av at man nå fokusere på resultatene. Hva er det mulig å oppnå på kort sikt? Det aller, aller viktigste nå er at den totale blokaden som er, blir opphevet, så man får inn mat, medisiner og nødhjelp, og at angrepene tar pause. Fordi sånn som det er nå, så er det jo ingen steder å flykte, og det er ingen steder som er trygge. Og det var inne på innledningsvis, nemlig at folkeretten nå brytes på begge sider, handler jo om den forpliktelsen en stat som forsvarer seg, også har til å beskytte sivile, til å skille mellom sivile og militære mål, og til å opptre forholdsmessig. Det er jo ikke sånn at selv om man blir angrepet på det grusomste vis, som Israel ble 7. oktober, så har man likevel ikke rett til å gjøre hva som helst tilbake. Og det er regler i krig, og de reglene må følges. Ja, og hadde Israel vært her, så hadde du jo sagt at selvfølgelig holder det seg innenfor de reglene. Vil jo de ha svart da. Så prøver jeg på deg også. Når Gabrielsen da sier at en våpenhvile nå, det vil bare føre til at Hamas styrker seg, da svarer du. Det er jo en risiko for det, men det betyr jo ikke at man ikke må få til humanitære pauser. Og jeg er litt opptatt av, når vi diskuterer det, at også det beste ikke må bli det godes fiende, fordi det foregår jo nå mye diplomatisk virksomhet, hvor det er kontakt også med Hamas og andre, for å bidra til at det kan bli en humanitær pause for å få sivilbefolkningen ut, få nødhjelp inn. Det er viktig. Og så må vi også huske på i denne sammenhengen at det er en situasjon som rett og slett ikke kan fortsette sånn som den er nå. Det må ta slutt. Og det har også veldig mye å si med tanke på hva som kan komme til å bli resultatet etterpå. På den ene siden så er risikoen stor for en spredning av konflikten. Den kan spre seg til Vestbredden, den kan spre seg til Libanon, den kan destabilisere hele regionen. Men det kan også paradoksalt nok, det som skjer nå, danne grunnlaget for at man faktisk kan få igjen samtaler nå når man er nede i den situasjonen man er, som kan berede grunnen for en politisk løsning over tid. Jeg sier ikke at det er enkelt, og jeg sier ikke at tostatsløsningen nå liksom oppleves å være vital, men det er tross alt det beste vi har, og det Spørre, hvor tar du det siste her fra at dette bomberegnet kan føre til samtaler? Hvor tar du det fra? Jeg sier ikke at bomberegnet kan føre til samtaler. Jeg sier at den situasjonen som er nå, med angrepene og det at man nå er i en så ekstremt krevende situasjon, kan jo også paradoksalt nok føre med seg at det blir en grobunn for en politisk løsning. Det er også i Israels sikkerhetsinteresse. En tostatsløsning er jo noe som tjener Israel, ikke bare palestinerne. Og det tror jeg man ser tydeligere nå, at det kan være at nå når alt er i spill, alt er i bevegelse, så kan det føre med seg det. Jeg sier ikke at det skjer, men jeg sier at
paradokset er at det kan komme. Det er jo helt åpenbart en klar forventning både fra Norge og fra alle andre land at land som får resolusjoner mot seg i FNs sikkerhetsråd for eksempel skal følge dem. Nå er jo en del av utfordringen at sikkerhetsrådet på akkurat det området her ikke klarer å komme til enighet om særlig mye, og det handler om hvilke land som er der. Men jeg tror at når vi nå står midt i den krisen vi gjør, og hvor ekstremt mye lidelse det er på begge sider, så må vi også midt i alt forsøke å tenke hva som kan gi både kortsiktige og langsiktige resultater. Vi må snakke om dette på en måte som er sivilisert, selv om følelsene koker over på alle hold. Fordi dette er en fryktelig langvarig konflikt. Den kommer til å bli langvarig også. Og håpet er jo at det diplomati som tross alt foregår nå, kan bidra på et eller annet nivå, på et eller annet vis, til å legge premissene for at vi kan komme ut av denne situasjonen, ikke bare kortsiktig, men også langsiktig.